Hei, jeg heter Magnus Nord. Når jeg gikk på lærerskolen på 90-tallet, så lærte vi at det å snu bunken lærere, det var noe negativt. Det betydde at man gjenbrukte mye av det man hadde laget året etterpå. Nå, 25 år senere med erfaring som lærer, så synes jeg det var et dårlig råd. Spesielt når det gjelder videobasert undervisning, så ser jeg en stor verdi i å kunne gjenbruke det jeg lagde tidligere. Spesielt fordi det er såpass ressurskrevende å lage gode undervisningsvideoer. Derfor er mitt tips til deg når du skal lage undervisningsvideoer. Tenk at disse videoene skal kunne brukes i forskjellige sammenhenger. Og det forutsetter en del ting. For det første, ikke snakk om tid. Denne videoen her, den er spilt inn i våren 2021, og nå er det koronaepidemien som går og gjelder. Så hvis jeg snakker om korona nå, så er jo på en måte denne videoen utdatert allerede om et år eller to. Så blir det sånn at når jeg bruker praktiske eksempler, for eksempel at jeg lager kalenderen for året 2021, så vil du også merke med en gang at videoen er litt eldre, og kanskje den ikke får den feelingen at dette studiet har ferske videoer. Derfor så setter jeg ofte praktiske eksempler når jeg skal gjøre det, kanskje 10 år frem i tid, for jeg regner i hvert fall med at mange av de videoene jeg lager skal i hvert fall leve en 5-6 år. En annen ting er å snakke om sted, og ikke gi en forklaring at fordi jeg nå befinner meg her i Halden, og så videre. Jeg har en toerstilling på Universitetet i Bergen, så i liten grad så henviser jeg nå til Høgskolen i Østfold, eller Halden i filmene mine, fordi at de skal kunne føles aktuelle også for de som befinner seg i Bergen, eller i og for seg hvor som helst i Norge ellers. En annen ting er jo også ikke henvende seg til én gruppe. Jeg gjenbruker videoene mine både på forskjellige studentgrupper og fra år til år. Og da sier jeg for eksempel ikke kjære lærerstudenter på Høgskolen i Østfold, eller ikke kjære MOOC-student i Halden, og så videre. Jeg prøver å holde dette nøytralt, slik at jeg kan bruke den på flere grupper over flere år. Men av og til så bryter jeg dette prinsippet, og det gjør jeg for eksempel når jeg lager oppsummeringsvideoer til en spesifikk klasse. Da bruker jeg mye tid på å referere til spesielt denne gruppen. Hei alle IKT-MOOC-studenter 2022. Dette er en video der jeg skal fortelle dere hva dere må jobbe med de neste ukene. I en sånn setting så prøver jeg å gjøre det personlig inn mot denne gruppa. En annen sammenheng som jeg også bruker det personlig er når jeg bruker videofeedback på enkeltstudenter. Da bruker jeg mye tid på å påpeke at denne videoen er nettopp til deg, Thomas, som mottar denne veiledningen fra meg akkurat nå. Men tenk gjenbruk, tenk langsiktig, og ikke bruk tid på å snakke om tid, sted og mottakergruppe.